Velkommen til en helt ny vlogg på min kanal. Jeg ser helt syk ut fordi jeg har på meg sminke i vese, men ikke på vippene, holdt på å si. Så det ser ut som at jeg har verdens minste vipper, holdt på å si, eller verdens minste øyne. Men i dag så har jeg tenkt å vlogge for dere, og det er på grunn av at jeg har lyst, men også på grunn av at jeg har bursdag i dag. Jeg blir 19 år, så tenkte å ta det med på den dagen. Jeg har aldri vært en person som er veldig glad i å ha bursdag. Så jeg har aldri vært liksom den som har gjort mest ut av det. Men i år så skal jeg faktisk feire det to ganger, så det er noe nytt. Men jeg skal i hvert fall i dag først møte kusina mi for lunsj nede i byen. Og så skal jeg hjem igjen, og så skal jeg møte venninnene mine fra videregående og min barndomsvenninne Eline, og så skal vi dra ut og spise, og så om noen uker så skal jeg feire med de i den nye klassen min på studiet. Så jeg håper det er noe dere har lyst til å følge med på. Så nå skal jeg bare spise frokost, og så skal vi komme oss ned til byen. Så nå har jeg da lagd meg frokost. Det ble en bagel i dag. Egentlig så tenkte jeg to, men jeg merker at jeg bare orker en. Så det blir en bagel, og det tok jeg halv med løvepostei, fordi jeg er veldig glad i løvepostei. Og så tok jeg halv med nougatti, fordi it's my birthday, og jeg må unne meg det. Og så har jeg tatt meg et stort glass med appelsinjuice med is i, sånn isbiter, og drikke det med sugerør, og det er faktisk det beste jeg vet, å drikke til frokost. Så, ja. Yeah. Jeg har på meg klærne mine og sminket meg ferdig og alt sånn. Så nå skal jeg bare komme meg til TV-en. Går jeg da til, jeg går hjem fra T-banen. Først så spiste vi da på Steam på Eger, og det er utrolig koselig der, men det var så utrolig fullt, og vi måtte sitte på sånn fellesbord på en måte, så derfor ga det liksom ikke å ta drapkamera, og så var det veldig koselig å bare sitte der og prate med Emilie, og så spanderte hun på meg, og det var utrolig stilt. Så har dere sett at jeg har vært innom og shoppet litt. Jeg kan vise dere hva jeg har kjøpt og hva jeg har på meg i dag når jeg kommer inn. Så nå er jeg snart inne, og da må jeg begynne å ordne meg til jeg skal ut igjen i kveld. Så nå har jeg da kommet meg hjem. Jeg har sittet og sett litt på YouTube, og så kom jeg på nå at jeg begynte å bli litt sånn kvalm, og så tenkte jeg sånn, hvorfor blir jeg kvalm nå? Det orker jeg ikke. Men jeg har jo ikke spist noe siden frokost. Jeg har spist jo på en måte en kanelbolle til lunsj, men ja, det er ikke som, klokka er liksom fire, og det eneste jeg har spist er en kanelbolle og en bagel i dag tidlig. Så det er jo kanskje ikke så rart at kroppen min begynner å reagere da på at jeg er sulten. Så, det jeg har laget meg er en bagel med roast beef. Og så har jeg tatt meg en glass med Farris. Skal jeg se på gårsdagens episode av Riverdale, fordi ja, jeg er en person som fortsatt følger med på det. Jeg føler jeg er den eneste i hele verden, men jeg følger fortsatt med. Og så skal jeg begynne å krølle håret mitt og touch up sminka, eller jeg tror kanskje jeg skal gjøre det på nytt. Jeg må se om hvordan den ligger an, holdt det på å si. Hvorfor det er så sykt ufokus nå, det har jeg ikke peiling på, men ja, og så kan jeg også vise dere hva jeg kjøpte. Jeg kjøpte faktisk bare sorte ting i dag, så noe som er veldig trist, men sånn er livet. Vi er i bakgrunnen.
Så nå har jeg da krøllet hele håret, og så lar jeg det bare avskjøre seg litt, sånn at jeg vil sminke meg litt igjen. Og så greier jeg det ut etter det. Jeg koser meg så mye med Selma, Malin og Eline, og det var veldig, veldig koselig. Så jeg håper du likte denne delen her av vloggen, og så fortsetter vi på neste bursdagsferie. Hei, velkommen til dag 2 av denne vloggen her. I dag så er det da 17. november, og klokken er 1:30. Jeg skal ha familieselskap, og jeg har liksom dusjet og tatt meg morgenkoppa mi, og det er det jeg har gjort. Jeg ser jo ikke ut i fjeset, fordi som hvis dere har fulgt kanalen min lenge, så vet dere at om vinteren, eller om liksom der hvor årstidene går liksom fra høst til vinter, så huden min bare tåler det ikke. Så dere kan se liksom her og her at huden min bare ikke er helt med i dag. Men så tenkte jeg bare ta det med i dag også, fordi at det skal jo feires litt i dag også. Så familien min kommer 16:00 til å spise middag og kaker. Så nå har jeg nettopp dusjet, og jeg har spist frokost. Og akkurat nå så har jeg også ryddet rommet. Så det jeg skal er å sette meg ned og se videre på filmen jeg begynte å se på til frokost. Jeg begynte å se på LOL, som jeg synes er bare beste filmen ever. Og mens jeg drikker en iskaffe. Og så må jeg også begynne å krølle håret mitt og sminke meg. Tørka støv og vaska rommet mitt og sånne ting. Sånn, da var jeg ferdig ordnet og beklagt for at jeg ikke fikk tatt dere med på sminken. Men jeg tenkte at jeg bare kunne vise dere liksom noen av de produktene jeg bruker i min sminkerutine som er liksom blitt nye favoritter, fordi jeg bruker jo veldig ofte veldig mye av det samme. Denne highlighteren her, som er da Fenty Beauty sin Kilowatt i Lightning Dust of Fire Crystal. Dette er da min andre, så den er utrolig bra. Så jeg har også fått en ny øyenbrynsfavoritt. Jeg har jo vært og vokset de og farget de på første gang på sånn hudpleie. Men for å liksom opprettholde fargen og på en måte sminke de, så pleier jeg å bruke den her nå. Jeg har alltid brukt Anastasia Deep Brow i mange år, men nå har jeg begynt å bruke den her. Og det er Precision Brow Pen, som er waterproof, fra Isadora, som er i fargen 74 topp, og den er veldig, veldig tynn og veldig precis, det er derfor jeg liker den. Det ene som er negativt er at den ikke har sånn børste på tuppen. Og den er da en sånn høstnyhet fra Isadora, som er da 4 skimmer øyenskygger. Jeg bruker den lyseste her, champagnefargen, hver eneste dag på øynene. Og ja, jeg synes bare det blir sykt fint. Jeg bruker liksom
bronzeren min i globalen, og så legger jeg den her på lukket, og så har man liksom en helt fin øyelook. Så jeg har krullet håret mitt. Jeg har på meg øredobber fra H&M. En bluse fra Zara, som jeg har vist dere i en haul fra Danmark. Og jeg har da liksom tatt den blusen her, som er liksom veldig mye egentlig. Men jeg har bare satt og tatt den sammen med et sort Ola-skjørt og en sort tynn strømpukse. Jeg vet ikke helt om jeg liksom synes at det ble så veldig pent, men det var det det ble i dag. Jeg orket ikke å drive opp meg kjole og sånt.